Puma var et av løpeskomerkene når vi startet opp i 1987. Og våren 2021 er Puma igjen i hylle på løplabben. Puma Deviate Nitro er en av modellene. Overdel er i ett stykke. Det er tynt mesh, så du får litt konkurransetrofølelse i denne modellen. Den har også en god helkappe, så helbenet får god støtte, står stødig. På innsiden er det foret opp, sånn at det ikke kommer noe direkte trykk på akillesen. Det er jo et pluss. I tillegg har du en hesteskoformet plastplate i hælen, som gjør at helbenet får en god plattform å stå på. I mellomsålen finner vi et nytt skum, Puma Nitro. Det er et skum som i en avansert prosess, der det tilføres nitrogen, gjør at skummet blir svært lett i vekt. I tillegg så vil det være svært støtdempende, og ikke minst veldig responsivt. Så det er en veldig god kombinasjon i en såpass rask modell. I tillegg er det lagt inn en karbonkomposittplate, som går i hele skoens lengde. Den er to fingre som stikker frem i forfoten, og to fingre som går bak i hælen. Platen ligger omtrent midt i mellomsålen. Den er avrundet, som gjør at hele skoen får en veldig avrunding i forfoten, og du får et veldig godt stegavvikling i denne modellen her. Yttersålen her er av Puma Grip. Det er et slitesterkt materiale, men det er også et materiale som gir godt grep, både på våt asfalt og ikke minst på brostein når den er våt. Puma Deviate Nitro er jo en modell med karbonplater. I forhold til konkurrentene så er denne modellen her litt fastere i mellomsålen. Den er også litt stødigere å stå på, og det gjør at modellen blir litt mer anvendelig enn noen av konkurrentene. En karbonmodell blir lett en modell du gjerne vil løpe litt raskere turer i, og jeg opplever at denne her modellen er lett å løpe fort i. Det er vanskelig å holde igjen, men på grunn av den gode dempingen så er det også et alternativ hvis du løper litt roligere turer. Dette er varierende lengde. Veldig fint til hurtig langtur hvis du løper det, eller til maratondistansene hvis du skal prøve litt på det.